så förfärligt länge sedan. Ja, kan du säga det jag tycker? Första gången vi snackade. Nej, för, alltså, ska vi bestämt oss? Nej, det husker inte jag, men... Vi har Fresia på bord i dag, følger Sonja Haraldsen som de ser. Etter at hele det norske folk nå vet at det er deres yndlingsblomst, har de fått mange buketter. Ja. Ni har älskat varandra i 9 år. Vad hände i år som gjorde att ni bestämde er för att nu ska det ske? Det hade varit länge nog. Så har hun altså en fruktig snilkjole i champagnefarget. Syr den på seg med krystallbroderier. Igjen på den andre siden hvor vi har president Eljarn. Og bak ham sitter Johan Martin Ferner og helt kjole som er meget enkel og klassisk i fasongen, og den er sydd i en hvit helsilke. Det lange slepet er festet på skuldrene, og rundt halsen og rundt armene som er 3/4 lange er det brodert med hvite perler, diamanter og små hvite blomster. Og dette broderi går igjen i hodepinnen, hvor det er lang inntil slør er festet. Brudbuketten består av hvite roser, hvite fresia og lille pompal, med små grener av urt, og litt nedover henger en stor gren med hvite orkideer. Og her kommer da brudepikene, Jan Henriksen, Anita Henriksen, Lise Haraldsen og Ingeborg Lorentzen. De er kledd i lange kjoler av organza i en lys turkis farge. Og her fremdeles har han kledd. Så spør jeg deg, kronprins Harald, for Guds åsyn og i denne forsamlings nærvær. Vil du ha Sonja Haraldsson som hos deg står til din ekte hustru? Ja. Vil du leve med henne efter Guds hellige ord, elske og ære henne, og bli fast hos henne i gode og onde dager, inntil døden skiller deg av? Ja. Likeså spør jeg deg, Sonja Haraldsson. Vil du ha kronprins Harald som hos deg står til din ekte mann? Vil du leve med ham efter Guds hellige ord, elske og ære ham, og bli fast hos ham i gode og onde dager inntil døden skiller et rad? Så gi hverandre hånden på det. Da i nu har lovet hverandre at de vil leve sammen i ekteskap, og nu har vi kjent dette for Gud, og mennesker, og gitt hverandre hånden på det,
så förkynner jag att det är rätte äkte folk i Faderns och Sönens och den helige Andens namn. Amen. Doktor Tor Fritjof Birkeli, gratulerar kronprins Harald och kronprinsesse Sonja. Därefter vänder han sig till hans majestät kungen och fru Dagny Haralds. Norge har fått ej kronprinsesse, hennes kungliga höghet Sonja, som här blir gratulerat av hans majestät, som också gratulerar kronprins Harald. Och så gratulationer för fru Dagny Haralds. Och till vänster Ingvar Lorentzen, Lis Haraldsen och Anita Henriksen och bakest Jan Henriksen. Kronprins Harald och brudvikarna följer kung Olav och fru Dagny Haraldsen. Stiger upp i bil och drar tillbaka i triumf till slottet. Och så kommer kronprins Harald ut av kyrkan och vinkar till om kyrke och om till slottet. Glöm att i detta ögonblick sker det en smilande kronprins far ut på balkongen och tar emot hyllest för folket. Rikshospitalet fikk beskjed om at kronprinsesse Sonja var nedkommet med en velskapt pike klokka 17.07. Hennes kongelige høyhet kronprinsesse Sonja fredag den 20. juli klokken 14.12 var nedkommet med en velskapt sønn. Hans majestet kongen bestemte deretter at den nyfødte prins vil bli døpt under navnet Håkon Magnus. Det er en stor nasjonal begivenhet at det er født en arving til Norges trone.